Hej. Tack. Tack. Ja, nej. Ja, nej. Unnskyld. Unnskyld. Hvor Hvor Hvordan har du det? Hvordan har du det? Jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke. Kan du hjelpe meg? Kan du hjelpe meg? Hva heter du? Hva heter du? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Hva sier du? Hva sier du? Vær så snill. Vær så snill. Unnskyld. Unnskyld. Hvor gammel du? Hvor gammel du? Jeg elsker deg. Jeg elsker deg. Hva gjør du? Hva gjør du? Kan jeg få menyen, takk? Kan jeg få menyen, takk? Hvor mye koster det? Hvor mye koster det? Jeg sulten. Jeg sulten. Jeg tørst. Jeg tørst. Vær så god. Vær så god. Ha en fin dag. Ha en fin dag. Jeg trenger hjelp. Jeg trenger hjelp. Jeg beklager. Jeg beklager. Jeg trøtt. Jeg trøtt. Hva klokka? Hva klokka? Kan jeg betale med kreditkort? Kan jeg betale med kreditkort? Jeg snakker ikke så godt norsk. Jeg snakker ikke så godt norsk. Vennligst jenta. Vennligst jenta. Vennligst sett deg ned. Vennligst sett deg ned. Hva synes du?
Hva synes du? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Jeg syk. Jeg syk. Jeg vil ha en kopp kaffe, takk. Jeg vil ha en kopp kaffe, takk. Hvor toalettet? Hvor toalettet? Hva anbefaler du? Hva anbefaler du? Hva din favorittmat? Hva din favorittmat? Hvem du? Hvem du? Kan vi møtes igjen? Kan vi møtes igjen? Hva hobbyen din? Hva hobbyen din? Jeg har et spørsmål. Jeg har et spørsmål. Hva gjør du i helgene? Hva gjør du i helgene? Hva jobber du med? Hva jobber du med? Jeg vil lære norsk. Jeg vil lære norsk. Hva betyr det? Hva betyr det? Jeg ny her. Jeg ny her. Hvor lenge har du bodd her? Hvor lenge har du bodd her? Hva heter hunden din? Hva heter hunden din? Vær så snill og gjenta det. Vær så snill og gjenta det. Du opptatt? Du opptatt? Hva leser du for bøker? Hva leser du for bøker? Jeg mistet lommeboken min. Jeg mistet lommeboken min. Hvor skal du gå? Hvor skal du gå? Hva har du gjort i dag? Hva har du gjort i dag? Jeg forsinket. Jeg forsinket. Jeg på villspor. Jeg på villspor. Du gift? Du gift? Hva adressen din? Hva adressen din? Jeg vil ha vann, takk. Jeg vil ha vann, takk. Hvordan var dagen din? Hvordan var dagen din? Jeg usikker.
Jeg usikker. Jeg trenger en taxi. Jeg trenger en taxi. Kan du forklare det igjen? Kan du forklare det igjen? Hva ønsker du? Hva ønsker du? Jeg på ferie. Jeg på ferie. Hvor nærmeste bussholdeplass? Hvor nærmeste bussholdeplass? Ring politiet, ring ambulansen. Ring politiet, ring ambulansen. Jeg nervøs. Jeg nervøs. Hva ditt favorittsted i Norge? Hva ditt favorittsted i Norge? Vær så snill og snakk saktere. Vær så snill og snakk saktere. Kan jeg få en kvittering, takk? Kan jeg få en kvittering, takk? Hvor vakker du Hvor vakker du Jeg vil kjøpe en souvenir. Jeg vil kjøpe en souvenir. Hva din e-postadresse? Hva din e-postadresse? Jeg sulten, jeg vil ha mat. Jeg sulten, jeg vil ha mat. Vær så snill og vent. Vær så snill og vent. Hva planene dine for i dag? Hva planene dine for i dag? Hvordan kommer jeg til? Hvordan kommer jeg til? Jeg kjedelig. Jeg kjedelig. Vær så snill og skru av telefonen. Vær så snill og skru av telefonen. Jeg trenger en lege. Jeg trenger en lege. Kan du oversette det for meg? Kan du oversette det for meg? Hva synes du om norsk mat? Hva synes du om norsk mat? Jeg vil bestille et hotellrom. Jeg vil bestille et hotellrom. Hvor biblioteket? Hvor biblioteket? Vær så snill og svar på spørsmålet mitt. Vær så snill og svar på spørsmålet mitt. Kan du vise meg veien? Kan du vise meg veien? Hvor lang tid tar det? Hvor lang tid tar det? Jeg en avtale med legen. Jeg en avtale med legen. Hvor kan jeg lade telefonen min? Hvor kan jeg lade telefonen min? Hva nasjonaliteten din?
Hva nasjonaliteten din? Jeg har glemt passordet mitt. Jeg har glemt passordet mitt. Jeg trenger å kjøpe en billett. Jeg trenger å kjøpe en billett. Hvordan var reisen din? Hvordan var reisen din? Hva synes du om været I dag? Hva synes du om været I dag? Hva det mest populære stedet her? Hva det mest populære stedet her? Jeg liker å reise. Jeg liker å reise. Kan du hjelpe meg med å oversette? Kan du hjelpe meg med å oversette? Hvorfor ikke? La oss gå. Hvorfor ikke? La oss gå. Det greit? Det greit?